Jeg tenkte jeg skulle gjøre en analyse av deg, ja. Utifra den der, oi, oi, oi. Og se om det er håp. Nå står jeg og venter på en kunstner, en dame. Hun er regnet for å være en av de største norske kvinnelige kunstnerne i sin generasjon. Hun er en pioner inn konseptkunsten, og et av hennes verk er regnet for å være blant de 12 viktigste verkene, norske verkene, noensinne laget. Nå har hun utstilling bak meg her på Cube Gallery, flere verk. De er laget i 1970, men de har aldri blitt vist før. Hun er Marianne Heske. At jeg kunne bruke de dokkodene til iscenesette forskjellige roller og scenografier fra det daglige liv. For dokkehodet i seg selv representerer jo mennesket i alle land og i alle kulturer. Og alle har jo et hode. Så gjelder det bare å bruke det. Og det er jo veldig mange forskjellige måter å bruke det på.